Lærerrollen er mangslungen, den inneholder faglighet, den inneholder lederskap, den inneholder entusiasme, og også en ikke ubetydelig grad av artisteri og evnen til til å fenge. Så hvordan gjør de det, de som får det til? De som gjennom lærerstyrt bruk av IKT, erfaring og interesse har funnet den tryggheten som det var snakk om her i stad. Tryggheten til å være gode ledere av læringsarbeidet. Vi skal få et par konkrete presentasjoner, eksempler på hvordan det kan gjøres. Og det skal vi få fra Anne-Katrine Gotaas, som vist på skjerm tidligere. Hun er lærer i matematikk ved Sandvika videregående skole. Og så jobber hun også som en av fem digitale innovatører i Akershus, noe tilsvarende e-pedagoger, som da reiser rundt og holder skreddersydde kurs på bestilling fra skolene våre i Akershus. Etter henne så er det Rune Mathisen, som er lærer i matematikk, naturfag og programfagene i TIP ved Hjalmar Johansen videregående skole i Telemark. Han jobber også som IKT-koordinator i fylkeskolen i en delstilling der. Og etter at de har vært i ring, så skal vi få et kanskje det viktigste perspektivet, elevstemmen. Da kommer lederen fra elevorganisasjonen i Rogaland, Joakim Reiersen, som er elev ved Skeisvang videregående skole i Haugesund. Så nå blir det veldig konkret. Stemmene fra klasserommet, foran og bak kateteret. Først ut, Anne-Katrine. Ja, takk. Da slipper jeg jo å introdusere meg noe mer enn når Bengt har tatt det meste. Så jeg begynner bare, og tenkte da som Krumsvik og bare mer og tilbake. Starte med en film. In 1930s, the Republican-controlled House of Representatives, in effort to alleviate the effect of the, anyone, Great Depression, passed the, anyone, the tariff bill, the Hawley-Smoot Tariff Act, which anyone raised or lowered, raised tariffs, in effort to collect more revenue for the federal government. Did it work? Anyone know the effects? It did not work, and the United States sank deeper into the Great Depression. Today, we have a similar debate over this. Anyone know what this is, class? Anyone? Anyone seen this before? The Laffer. Anyone know what this says? It says that at this point on the revenue program, you will get exactly the same amount of revenue as at this point. This is very controversial. Does anyone know what Vice President Bush called this in 1980? Anyone? Something D-O-O economics. Voodoo economics. Yeah. Er alle lærerne slik som han? Nei, men det er jo ikke det. Det kan vi jo si at nei. Men etter 10-15-20 minutter så kanskje mange elever føler at læreren er sånn. For det, jeg som lærer selv har en, eller alle lærere tror jeg er glad i å snakke, fordi at man kan sitt fag, og så har man så innmari lyst til å formidle det. Men jeg ser jo det der som en som nevnte i går, at PC-ene liksom bare begynner å løfte seg i det man snakker, når de egentlig har vært nede. Så tar jeg egentlig det som et signal på at ja, nå har jeg snakket lenge nok. Kanskje jeg skal bare la elevene begynne å jobbe. Og så, ok, så lar du jobbe med oppgaver. Og da har du varianten på venstre side at yes, bare sitt og jobbe med oppgaver, så kan jeg få rettet litt, og så kan jeg faktisk få sjekket litt mail jeg også. Men når du da går rundt og ser hvor langt de har kommet, så har det jo kanskje ikke skjedd noe. Og derfor så må jo, altså læreren kan ikke sitte, og man må, det sa jo Krumsvik, og
du må jo bevege deg. Og du må gå egentlig hele tiden, og det har vi jo bare gått av. På Sandvika fikk vi skritteller da vi begynte på skolen, men det var ikke fordi vi skulle gå rundt i klasserommet, det var bare litt fascinerende hvor stort det bygget egentlig var. Men det gjør jo ikke noe å bevege seg. Det er en enkel form, men selvsagt så løser den ikke alt, for du kan jo bli litt lei av å gå rundt og gå rundt og sier lukk, men nei, ikke på Facebook. Men er da løsningen å stenge alt? For stenger du alt, så kan du kanskje bare sitte her. Men fordi om vi stenger alt, så er det ikke sikkert at vi hindrer alt. Litt uheldig han her. Men sånn som jeg har oppdaget, altså kan vi bare stenge nettet? I dag, så det var kanskje lettere faktisk bare for et par år siden. Men elevene trenger ikke lenger PC-en for å være på Facebook. De trenger ikke lenger skolenettverket for å kommunisere med vennene sine. Nesten alle, i hvert fall ganske så mange, har en smarttelefon med fri nettilgang. Og spesielt, så jeg underviser to typer elever i år. Jeg har noen flinke, ivrige elever i ENT, og så har jeg en spesiell gruppe på helse og sosial som, med veldig svake elever. Og det er selvsagt to ulike måter å praktisere undervisningen i de to gruppene. Men jeg ser at hvis jeg prøver å stenge nettet for dem, så må jeg også nesten samle inn mobiltelefonene. Og da begynner det å bli veldig mye organisering. Og de sier jo selv at jeg bruker jo det, går jo mye fortere å kommunisere på mobilen enn å åpne PC-en og trykk og komme på nett. Og det tar jo for lang tid det for dem nå. Ja. Så det jeg er veldig opptatt av, det er å få en dialog med elevene og forståelse. Det er klart du må ha noen regler også, men vi kan ha regler, og så skal du, ja, hvordan skal du sanksjonere, hvordan skal du håndheve reglene, skal du gå rundt og så si, å, da blir det anmerkning, og så er det inn, og så skriver anmerkning, og så blir det en diskusjon. Nei, men han var også på Facebook. Å, shit, skal han få anmerkning? Nei, men det var urettferdig, for du så ikke at jeg var på Facebook, og så kan du holde på. Med alt for mye sånn der tull, så jeg hater anmerkninger. Det skaper så mye støy. Jeg jobber med å få en dialog og forståelse med elevene. Og det er viktig å fortelle dem at man forstår at det er en utfordring. For det er en utfordring for meg også. Jeg sitter med en bunke prøver, eller om de ligger inne på utlæring, og de skal rettes, og det er ikke så spennende. Så jeg leser mail først, og så går jeg litt inn på Twitter først, og så leser jeg noen blogger, og så... Nei, nå må du begynne. Så begynner jeg også. Nei, søren, og så skal jeg finne noe, og så plutselig så sporer jeg av igjen. Sånn at man har jo alltid lyst til å gjøre, sånn som den der stikkenessen som man Knut snakket om i går. Det er fristende når man først er inne på noe. Og fristelsen er, som sagt, jeg har den. Elevene har den jo hjemme. Ingen stenger nettet for dem hjemme. Når vi jobber med lekser, og senere i livet. Og som også når de begynner på høyskole, universitet eller i en vanlig jobb, så blir ikke Facebook så veldig mye mindre interessant. De blir ikke voksne i det de går ut og har tatt av seg russeklærne. Det er bare tull å tro det. Vi forteller dem det der med stadig avbrudd, at det er en negativ læringseffekt. Prøv å få en forståelse for at de ødelegger for seg selv. Og så kan man vise til mye forskning og artikler og ting som viser det der. Kommer an på hvor langt man skal dra det. Og så er det en metode, som er derfor det er en tomat her, som heter Pomodoro-metoden. Det er egentlig veldig enkel. Det var en italiener som fant på det, bare fordi at han hadde en timer som var laget som en tomat. Men det var også... sette på den hvor lenge greier jeg konsentrerer meg om et fag, eller det jeg holder på med. Og så sette på den i 10 minutter først, og så tenker jeg at når den ringer, da skal jeg få lov å gå på Facebook. Og så utvider man den til 15 minutter, 20 minutter, 25 minutter, og så videre. Eller man prøver andre ting. Det finnes også noen egne ting på nettet som elevene kan ha for å låse sitt eget nett. Og sette på noen timer på. Men litt den der å kunne konsentrere seg en stund, og så kan man også gi det som en belønning, at blir du ferdig, så kan du få lov å gjøre noe annet. Så
Så jeg opptatt av å gi elever metoder for å mestre utfordringen, og å ha en forståelse for at det en utfordring resten av livet. Og vi vet jo ikke hva som kommer heller. Men jeg også opptatt av at dette handler om dannelse og folkeskikk. Og spesielt så synes jeg når man ser elever som, når elever har presentasjoner, og andre elever sitter på PC, det først da kanskje elevene merker at det uhøflig. Og så poengtere det første gang man har en sånn, så sier jeg ingenting, og så lar jeg elevene gå opp og ha presentasjon, og så står de der og plutselig får den læreropplevelsen, at de sitter bare på skjermene, og så kan vi diskutere det, dette høflig? Altså, du har kommet hit, altså, her står han og prøver å gjøre sitt beste, og så ingen som gidder å følge med. Og vi voksne jo ikke noe bedre, fordi at vi har fått den der IKT-en, vi har ikke fått den inn med barneoppdragelsen, sånn at det ikke et kapittel i barneoppdragelseboken, det ikke for våre foreldre eller hva for oss, eller med hvordan oppfører man seg i forhold til disse, det å alltid være på. Og vi ser jo selv, jeg kan ta meg i det også, som jeg står og snakker med noen, og så ringer telefonen, eller det kommer en melding, og så står han og prater, og så sier jeg, sa det sånn noe? Og så, hæ? Nei. Og så får du bare stoppet samtalen, og så blir det bare rot, fordi at du fikk en veldig spennende melding som du var nødt til å svare på. Vi lærer elevene å rekke opp hånden, og det lærer de, det kan de faktisk veldig godt. Så det å lære dem litt om hvordan å diskutere. Hva høflig, hva forventer vi? Så har vi et annet argument som elevene bruker, og som lærere også bruker, som sier at ja, men elevene ønsker jo at vi stenger nett for dem. Ja, men da skal vi høre på elevene da. Det veldig viktig med elev. Med demokrati, elevbestemmelse, medbestemmelse, høre på elevene, men det jo mye elevene ber om. Kan vi få fri i morgen? Kan vi ha utetime? Kan vi ikke utsette prøven? Kan vi ikke lave en lettere prøve? Kan vi ikke slippe prøven da? Kan vi ikke slippe å vise de kilder der fra tungvitt? Må jeg vise utregning? Altså, det jo masse ting vi bare sier nei til elevene, så det ikke noe argument at elevene ønsker at vi stenger nettet, for det klart det letteste måten for det, for da trenger de ikke ta seg sammen, men de må lære seg å ta seg sammen. Sånn at dette her jo curling-generasjonen som vant til at ting ordner seg for dem, og vi legger til rette, så hvorfor skal vi ikke da stenge nettet hvis de vil det? Men jeg mener at de må lære seg å takle utfordringen. Så klasseledelse og IKT handler om at lærer skal. Dette mye av det samme som Krumsvik sa. At være aktiv til stede, holde korte enetaler, bevege seg rundt i klasserommet hele tiden. Se hver enkelt elev, tror jeg er veldig viktig. For det noen, jeg har en tendens selv, altså noen ganger så tenker du, nå gidder jeg ikke mer, jeg gir opp han. Sitter jo på nett hele tiden. Hvis du begynner å snakke med han, prate med han, høre hva som opptar han, spesielt sånne, for det jo de svakeste elevene som flykter ut på den måten. Og kanskje han en ressursperson i forhold til dette med lærerens trygghet innenfor IKT. Kanskje han god på mye av det ikke jeg kan. Kanskje du kan dra fram noe av hans sider. Han ikke faglig god, men han kan kanskje hjelpe deg med et eller annet på PC-en. Og plutselig så får han en sånn status i klassen, og kanskje prøver å se at faktisk noe av det jeg kan er nyttig. Kanskje jeg kan også lære noe annet. Selvsagt, være tydelig, og ikke minst positiv feedback og god oppførsel. Altså, gå rundt med sånne der regler og anmerkninger, og det blir krangel, og det blir bare sure minner. Men når du plutselig er så flink til å ha vært i dag grunnet, du har fulgt med hele tiden. Dette supert, du god. Og jeg har jo elever selv, fordi jeg er vant til liksom å si at jeg blir så glad når noen gidder å følge med, eller når det ikke de som jeg vet har det største problemet, og noen ganger så sier de selv, dere har ikke gjerne, vet du hva, i dag har jeg ikke vært på Facebook, altså. Så er det litt fint å ta fram det. Og selvsagt, be PC-en være lukket. Be den lukke PC-en, kanskje. Men når man ønsker det.
og selvsagt at du er sjefen. Og at det jo masse undervisning, det masse vi gjør hvor vi ikke bruker PC. Og da lukker man den helt, legger den bort. Det egentlig ikke så mye nytt, for dette her handler jo om god gammeldags klasseledelse. Jeg var litt inne på dette her med Ann nevnte, spurte Kronsvik også, at det har jo noe med å endre didaktikken fra mindre lærer står der oppe til mer elevaktivitet. Bruke varierte verktøy, sånn at noe er morsomt for noen, og noen får til noe. Altså, la de bruke film, la de bruke det som finnes på PC-en. Og plutselig så trenger de ikke bare sitte og skrive som de gjorde før. Det var bare skrive. Mens nå kan man ha så mye verktøy, så plutselig er det elever som faktisk, sånn som vi ser på yrkesfag, hvor man gir dem, de har sin egen telefon, og de kan filme rapporter fra verksteder. Gi jo et helt annen måte å kunne jobbe på. Ellers, korte frister, man kan samarbeide i klassen, man kan samarbeide på nett. Synlig arbeid, prosess og resultat. Jeg er veldig opptatt at elevene kan få vist hva de gjør, for det får de også på en mye større grad vist og delt med alle de andre i klassen, underveis også, mens de jobber. Kanskje flere elever jobber på én PC. Sitter og diskuterer sammen, og det blir også veldig synlig, for da får du ikke den som Kromsvik nevnte, at de andre sitter bare på Facebook, og jeg, for da er det bare én, og det er lettere for læreren å følge opp én PC, og se at den jobber med fag. De andre må lukke. Og uten PC. Men en liten avsporing, fordi at dette henger litt sammen med mye annet, er på skolen for ikke å få fravær. Det er en standardkommentar av elevene, og noen ganger så har de jo kanskje en stor prøve og skulle ønske at de kunne få lov til å jobbe med det faget. Og jeg har gitt mine elever noen ganger anledning til det, for jeg vet at ja, jeg vet du greier å ta det igjen, så det er greit at du leser geografi i min time. Men skolen er jo ikke lagt opp til det, før hadde vi faktisk studiedager. Og jeg skulle ønske meg litt det som Knut fra vår skole sa i går, at fremtidens klasserom var litt sånn at eleven kom på skolen, og de flinkeste elevene som vi også så gjorde utenom faglige aktiviteter, de fikk jo 37% hadde vært kronosyk, som satt med andre ting. Hvis de kunne komme på skolen og få lov til å sitte med andre ting, så ville jo jeg som lærer plutselig bare ha 60% av elevene som jeg skulle følge opp, og som kanskje trenger mer oppfølging. Og da, hvis du skal la de elevene jobbe på egen hånd, så er jeg litt sånn opptatt av at man har fokus på prosesser og arbeid, og at elevene produserer noe. Og det er det man kan når man har PC. Og det var sånn som han her professor fra Nesna, høyskolen, snakket om i går, om å konsumere og produsere. Og vi har jo en sånn konsumentgenerasjon, altså vi lever i en tid hvor vi konsumerer og konsumerer. Du kan se på film, du sitter på Facebook, du er overalt. Men PC-en har jo plutselig fått et verktøy hvor de faktisk kan produsere synlig arbeid for alle. Og kanskje å bruke PC-en aktivt. Så derfor så har jeg et ønske om at det ikke er fravær som er avgjørende om eleven får karakter i faget, men hva faktisk eleven har produsert. Sånn er det jo ofte på høyskoler. Du må levere et visst antall øvinger for å kunne gå opp til eksamen. Mens her så er det sånn, elevene kom på skolen, jeg må være der for ikke for fravær. Det er ingen som sier det, jeg må være der fordi jeg går glipp av noen verdifull undervisning. Og det kan jo hende at de ikke føler den verdifull, at det er derfor de sitter på Facebook. Fordi læreren står jo bare og prater om ting de enten har hørt før eller som de ikke skjønner. For en lærer snakker ofte til de som ligger i midten, så de som ligger over og de som ligger under, de får det jo ikke med seg. Så lærerens kompetanse. Kronsvik snakket litt om det, eller litt mye. Men dataprogramkompetanse, må de kunne alt, Word, Excel, PowerPoint, altså det er så mye, og den listen blir bare kjempelangt. Det blir lengre og lengre og lengre for hver dag, for det er alltid noen nye programmer. Det er klart, en lærer kan jo ikke bli utlært på det. En lærer har jo gått på universitet, høyskole i 4, 5, 6, 7 år for å bli god i historie, for eksempel. Hvordan skal han tro at han skal få noe faglig eller trygghet ved å ta noen kurs? Ja, nå har jeg lært meg litt om det og litt om det, men de kommer jo ikke i mål i det hele tatt.
Så jeg tror det veldig... Så da kan du si at nei, de kommer aldri til å få faglig trygghet innenfor bruk av IKT. Men det derfor jeg synes det viktig å tenke på at det den digitale didaktikkompetansen man må vite, kjenne til en del av planene. Man må kjenne til mulighetene, og så må man ture å la elevene, altså gi litt av styringen til dem. Jeg kan faget mitt, men jeg vet å kanskje finne ressurspersoner i klassene. Finn noen programmer. Dette finnes. Jeg kjenner ikke til det. Prøv å sette deg inn i det til neste gang, så kan du fortelle klassen hvordan det brukes. La elevene, det de som skal produsere, og det ikke vi. Så jeg kan være totalt usikker. Altså, masse lærere synes det skummelt å ha en PowerPoint-presentasjon. Jeg hadde jo her og nå, det virker ikke, ikke sant? Bare dropp den. Elevene følger ikke med likevel. La elevene lage noe. Det da de lærer. Litt sånn til slutt. Det ligger en video på YouTube. 15 minutter, alt for langt for den her. Den bør alle se. Det ligger lenke på den her. I Korea så har de en sånn stor nasjonal plan. Om 2015 så alt digitalt i undervisningen. Og de jo kanskje et land, Sør-Korea, som har vært høyt oppe på sånne skåringer. Men som har da veldig... har vært den der gode gamle pluggeskolen. Læret seg ting, kunne utenatt. Det jo da kalt passiv læring. Og ønsker og skjønner at PC-en endrer det til aktiv læring. Og da kan man jo ikke stenge nettet, for de skal jo bruke den kompetansen, den informasjonen som ligger på nett. Ja. Yes, da resten her der bare hele videoen, så den skal jeg ikke vise. Og så det en helt annen video som jeg også anbefaler å se, 15 minutter. Vis den til lærerne deres som mener de ikke, som ikke har, husker klasseledelse, eller man lærte det jo da man tok pennen. Altså dette hvordan ha disiplin i klasserommet fra 1947, og det mye som likt. Yes, takk for meg. Ja, gjerne se så mange PC-er og nettbrett som mulig i gang her. Det en PC-konferanse, så det dumt å sitte med papir og blyant, det vil jeg ikke ha. Ja, nå må dere finne fram PC-en alle sammen. Og så bruke nettleseren og gå inn på den adressa der. I adressefeltet. Jeg har 6 med meg, 7 med meg. Vi 100, er ikke det? Drøyt. Hjelper seg, bra. Tester den digitale kompetansen her. Jeg har kjørt dette her noen gang tidligere for lærere, og da ser jeg at den digitale kompetansen ikke alltid så høy som det jeg tror den jeg kommer litt ned på jorda, fordi at mange skriver alltid nettadresser i søkefeltet på nettleseren. Det derfor jeg har prøvd å lage denne første lysbildet her nå da, for å hjelpe til litt. Nå jeg 50 med, det får holde foreløpig dere andre for å komme etter hvert. Jeg har tenkt at jeg skulle stille dere noen spørsmål som dere skal ta stilling til. Så vi får litt toveis her. Og det første jeg vil spørre om, det hva dere mener at det viktigast for en vellykka implementering av IKT i klasserommet. Så nå har dere fått opp i nettleseren deres noen alternativer som dere må velge. Nå er jeg veldig spent. Svarer dere feil her, så faller hele resten av presentasjonen min i grus. Det litt sånn stent. Nå har vi over 50 svar. Vi kikker på hva vi har fått til nå, da. Ok. Dere mener at god klasseledelse det viktigste. Det jeg veldig glad for. Presentasjonen dreier seg om klasseledelse. Jeg veldig, veldig glad
For at dere er med meg der. Da kan jeg kjøre videre. Jeg hadde tenkt først også bare liksom raskt definere hva jeg mener er problemet, og det er ganske likt det som har blitt sagt tidligere, da det er ikke noen store avvik der. Og så har jeg en liten avdeling med noen korte, kjappe, praktiske tips, ting jeg gjør i mitt klasserom. Dette her er en del av toppleggelsen jeg har kjørt rundt på skolen i Telemark, som jeg bruker 2x45 minutter på, så jeg komprimerer den ned til 20 minutter. Det var, tror jeg, på den forrige, hvis jeg går tilbake dit, hvis dere kikker nettleseren nå, så ligger en lenke til hele lysbildeserien til de 2x45 minuttene, så det kan jo eventuelt bokmerke eller noe, hvis dere har lyst til å kikke på hele senere. Da hopper jeg videre, så mister dere den lenka igjen. Men definere problemet, det er den ikke-faglige bruken, det er, det jeg føler at det er et av hovedproblemene her, et av to, ja, det er to ting som liksom er kjepphestene mine. Ikke-faglige bruken, det er den ene. Dette her er fra en reportasje som NRK har lagd. Nettleseren er sånn, så har jeg lenket til den filmen, så du kan se hele reportasjen. Ikke se nå. Nå må dere følge meg her, men dere kan spare til senere. Men det er noen ting i den reportasjonen som jeg vil ta tak i. Det ene er læreren som sier dette her, at hun forsøker å få gjennomført det som hun føler at det er sitt prosjekt. Og så blir det forstyrret alle elevene som holder på med andre ting. Og så sier hun at da bare lar de seile sin egen sjø, sånn at hun får gjennomført sitt prosjekt. Som da er å gjennomføre undervisning eller et eller annet sånt, tror jeg. Jeg kommer litt tilbake til det her. Jeg er ikke helt fornøyd med det du sier her, da, men dere også skal få lov til å ta litt stilling til det. En annen uttalelse i denne reportasjen er fra en elev som sier at jeg tror i hvert fall at jeg hadde hatt noe bedre karakter om jeg ikke hadde hatt PC. Og det er jo tragisk. Når fylkeskommunene bruker så mange millioner kroner på disse elev-PC-ene, så sier en elev det. Det er helt forferdelig. Kan ikke ha det sånn. Så derfor spør jeg dere nå da, for når læreren her mente at dette ikke-faglige bruken gikk utover hennes prosjekt, mens eleven helt tydelig mente at dette gikk utover henne og hennes karakterer, så spør jeg dere, hvem er dette her går utover? Frem med kikk i nettleseren igjen, og så stem. Hvem er det som er skadeliden her? Da er vi rundt av 50, så da ser vi på svaret. Da må jeg igjen da si tusen takk. Det er elevens læring dette her, det er ikke læreren. Det er, lærerens prosjekt er ikke å gå gjennom pensum på tavla. Så om læreren føler at det er forstyrrende og sier at da lar jeg bare elevene seg til min egen sjø for å gjennomføre det som er mitt prosjekt, det er feil svar. Dere har svart riktig, sånn som jeg sier, at det er eleven. Det er eleven som har problemet, men det er læreren som må løse det, da. Eller i hvert fall hjelpe til. Ok, så det var den første biten her, ikke-faglige bruken, og hvem det her rammer, hva det er, hvem det rammer. Det andre, her er skjermbildet fra en film som hun Kromsvik visste et lite klipp av tidligere. Jeg har ikke tenkt å vise filmen. En ganske ordentlig film, og den Katrine er med der. Og men det er en elev der som sier noe som får lov til å stå uimotsagt i filmen, og som jeg synes er veldig synd at får lov til å stå uimotsagt der. Og det er at han sier at vi er ekstremt flinke til å multitaske. Ja vel, det kan godt hende. Problemet er at den multitaskingen går utover læring. Det er ganske bra sånn vitenskapelig fundert, sånn er det. Hvis du driver og flytter oppmerksomheten din hele tiden mellom forskjellige ting, så klarer du ikke å lære noe. Du får ikke noen dyp læring av det. Det er hevet over enhver tvil. Men det er problemet da, at elevene tror det, altså ungdommene tror det. Og så er det jaggu mange voksne som forteller ungdommene at de er kjempeflinke til det også.
så blir det ekstra ille når autoritetspersoner, som her en statssekretær i kunnskapsdepartementet, skriver at de er kjempeflinke. Det er ikke lett å prøve å overbevise disse ungdommene at nei, dette er feil, du kan ikke gjøre det, du kan ikke holde på den måten. Hvis vi skal drive læringsarbeid her i klasserommet, så kan du ikke gjøre det. Og da er det veldig dumt da, at det står på kunnskapsdepartementet sine sider fra statssekretær. Så er det, som jeg sa, det er bra vitenskapelig fundert det der med denne multitaskingen, at det går ut over læring. Så er det lite forskning på IKT og læring, men det er noe, og jeg har i hvert fall finnet en ganske ny rapport der, som også slår fast det samme. Her ser de på, spesifikt på chat i Facebook og akademiske prestasjoner. Så da får statssekretærer være statssekretærer, så stoler jeg på dette her. Så i mitt klasserom så tillater jeg ikke denne multitaskingen. Elevene prøver seg hele tiden, sier ja, men jeg hører hva du sier, sier jeg, men likevel, jeg følger jo med, og så sitter jeg på, no way, det er ikke lov i mitt klasserom. Så til slutt nå, altså, i denne problematiseringsdelen, så har jeg satt opp to sånne poler. Dette er synsing fra min side, det er sånn som jeg opplever i klasserommet. Det er disse to polene her som eksisterer. For nå tenkte jeg at vi skal se litt på det her med å sperre nett kontra ikke sperre nett. Jeg føler at hvis i mitt klasserom, hvis jeg sperrer nettet, så rammer det de flinkeste elevene som kan utnytte nettet til noe farlig. Hvis jeg lar alt være helt fritt, så rammer det de svakste elevene, de skulle rett opp på Facebook med en gang. Det er liksom de to ekstreme endene her, men så er det opp til dere nå å fortelle meg hva dere mener. Hva er den mulige løsningen her? Kan dere stemme igjen? Da tar jeg den faste. Når vi runder 50, så begynner vi å kikke på resultatet. Ok. Da er jeg havner i den bolken som er som nummer to her. Det bør være åpent hele tiden. Men det flertall mener at læreren bør ha mulighet til å stenge nettet. Det er det. Jeg nevnte så vidt det i går i denne debatten her også, at jeg har gjort noen undersøkelser på skoler og ser det at veldig mange lærere, de aller aller fleste, ønsker seg en sånn mulighet. Det er flere grunner til at jeg har et problem med det, men det viktigste det er at bestillingen min fra kunnskapsdepartementet, det er mer enn å bare formidle faget mitt. Det er den generelle delen av læreplanen også. Og den sier at elevene skal settes i stand til å mestre skiftende omgivelser og en ukjent fremtid. Det klarer ikke jeg å få til ved å stenge omgivelsene ute fra klasserommet mitt. Omgivelsene må være en del av klasserommet mitt. Omgivelsene er rette. Derfor så vil ikke jeg stenge nett ut fra klasserommet mitt. Så får jeg ta med de konsekvensene det har. Og det er ikke perfekt i mitt klasserom. Elever skriver ut der hele tiden de også, men jeg jobber veldig aktivt med det, er veldig bevisst på det, og det er sånn jeg ønsker å ha det. Det er den utfordringen jeg, den vil jeg ta. Så da kommer vi opp til tipsavdelingen min, da, som, hvor det er noen sånne konkrete ting jeg gjør i klasserom. Jeg samler noen mye likt det Anne-Katrine visste. Alle sammen, med ett unntak, så gjør jeg alt dette her selv i klasserom. Jeg kommer tilbake til den ene. Denne illustrasjonen her, den har jeg stjert fra en som heter Bjørn Helge Resli. Jeg synes den var veldig fin. Fordi den viser på en måte alt du trenger å vite om klasseledelse. Det er, du trenger rammer, og du må gi elevene forpliktelser. Det er oppsummert, det er klasseledelse. Og alle disse tipsene som kommer videre nå, de har dette i seg. Det er det de bygger på. Første tips, det er å la elevene selv lage regler for hvordan nettet skal brukes i mitt fag. Det er veldig effektivt, og
16-åringer er svarte oppgående mennesker som vet for eksempel at å bruke Facebook til private ting I timene dumt. Du trenger ikke fortelle dem det. Du bare gir dem dette oppdraget her. Gi meg 5 gode og 5 dårlige måter å bruke nett på I mitt fag. Da kommer Facebook opp med en gang. Jeg trenger ikke å guide dem inn på den I det hele tatt. Dermed så oppnår jeg det at elevene selv lager reglene. Så jeg ansvarer de gjør det på den måten. De har jo selv laget disse reglene. Jeg kan trekke meg helt tilbake. Jeg får akkurat de reglene jeg vil ha. Uten å hjelpe noen som helst. Og så det bare opp til meg å følge opp dette her videre I resten av skoleåret. For hvis ikke jeg gjør det, så sklir det bare ut igjen. Men I starten av skoleåret, la elevene utforme de reglene. Jeg ganske sikker på at du får de reglene du ønsker. For de smarte disse 16-åringene. Det ikke noe problem å gi dem de oppdraget her. Noe jeg savner på min egen skole, det at vi ble enige I kollegia om noen faste regler. Jeg vil ikke ha så veldig mange regler, da, men noen som får faste regler kunne jeg godt tenkt meg at vi hadde utover IT-reglementet. Et eksempel kan for eksempel være at alle ble enige om at alle timer starter med lokker på PC-en igjen. Sånn at vi kan møte oss og ha øyekontakt med elevene før vi setter I gang. Det hadde vært veldig fint. Og vi ble enige på det gangen, at sånn starter vi. Det tror jeg hadde vært veldig lurt. Så det at I klasserommet, jeg hører på elevene mine, jeg tar til retning det de kommer med I innspill. Men når det kommer til stykket, og en avgjørelse må tas, så det meg som bestemmer. Det meg som den pedagogiske ansvarlig I klasserommet. Jeg tar den endelige beslutningen, det meg som bestemmer det, ikke elevene. Jeg har et klasserom I år som jeg veldig heldig med, synes jeg, for det stasjonære PC-er, og de plassert langs veggene med skjermene inn mot klasserommet, og så har jeg pulte midt I klasserommet. Det kjempekjekt, for da kan jeg dra elevene vekk fra PC-ene, så sitter vi og jobber I klasserommet når jeg ønsker det, og så kan jeg sende elevene ut til PC-ene når de skal jobbe med de. Og så står skjermene ut mot klasserommet hele tiden, så jeg har full oversikt hele tiden. Det ekstremt bra layout på det klasserommet, men det ikke bestandig det går, spesielt når elevene bruker bærbare PC-er, men da går det an. Og det også å gå litt rundt og så kikke på hva folk holder på med. Jeg trenger ikke å stå foran tabla hele tiden. Jeg ser det veldig mange som følger opplegget mitt på nettet her, det jeg veldig glad for. Der var det noen som ikke... så... Gi jeg også elevene ting de må prestere I hver eneste undervisningsøkt, så skal de prestere et eller annet som de kan vise meg I slutten av økta. Som regel gjør jeg det ved å ha elektroniske, altså digitale, selvrettende tester på slutten av økta, som de bruker kanskje 5 minutter på eller noe sånt. Og da vet elevene at de har veldig tydelige mål I enden av undervisningsøkta mi, så kommer en test. Skal du klare det, så må du ha jobbet gjennom hele timen, og du må ha hørt på hva jeg sier. Hvis ikke, så feiler du deg, og da blir det veldig synlig for eleven selv, at her har jeg ikke hengt helt med I dag, det blir veldig synlig for meg som lærer. Vi får ikke karakter på det, jeg bruker ikke til å sette karakter I faget, det bare for underveisvurdering dette her, og at jeg legger litt trykk på elevene hele tiden. Så... Jeg også tilgjengelig av det som Anne-Kathrine nevnte, at det ingen hensikt at læreren skal være ekspert I alle disse dataprogrammene. Det kan jeg overlate til elevene. Da åpner jeg flere ting. For det første kan jeg konsentrere meg mer om det faglige. Det eneste jeg trenger å gjøre I forhold til dataprogrammer jeg bruker I undervisningen min, det å gjøre en pedagogisk vurdering. Dette nyttig I faget mitt? Ja, det ser ut som det. Ok, så gir eleven jobben å finne ut av resten. Så det ene at jeg får frigjort tiden min til å konsentrere meg om fag, og så samtidig, så får eleven enda mer trøkk på seg til det som skal presteres I løpet av undervisningsøkta. Ikke bare skal du prestere det faglige, men du må jaggu lære seg dette dataprogrammet også. Så blir det veldig lite tomrom I undervisningen til å finne på andre ting. Her kommer det ene tipset som jeg ikke gjennomfører, men jeg har med likevel, for jeg synes det ser så lurt ut. Det tipset jeg har fått han lærer på noen av de videregående skolene. Han gjør dette her. Her snur du på flisa I stedet for å drive og overgå på å logge elevene. Så lar de gjøre det selv. Så I slutten av en undervisningsøkt, så
skal læreren kunne gå inn og kikke på, ok, hvilke faglige ressurser har du brukt i denne økta her? Så ser du at ja, det var jo veldig lite her, må jo elevene holde på med andre ting, og så kan du snakke med elevene om det. Grunnen til at jeg ikke bruker det, hadde jeg ikke funnet noen praktisk måte å gjøre på når jeg har 60 elever hver uke. Skal jeg følge med på 60 sånne logger til elever, det går ikke. Så jeg har ikke funnet noen praktisk måte å gjøre på, men det er helt sikkert at jeg skal klare å finne. Da skal jeg gjøre dette her også. Så altså snu på flisa, i stedet for å drive og overvåke elevene, la elevene selv gi meg egenmeldinger da, på hva de har holdt på med. Og så er dette med fokus og konsentrasjon, det sliter jeg med selv. Jeg synes det er veldig vanskelig selv, det blir stadig frist av ting. Det er veldig bra, for at, da, jeg er veldig bevisst på det, jeg jobber veldig bevisst med det. Og da kan jeg dra med elevene på det samme jobben også, så jeg drar med elevene på dette her også. Vi må jobbe med det. Det er veldig vanskelig, og det må vi jobbe med hele tiden. Og så må vi variere bruken av ressurser, og spesielt ting som er for enkle og banale, blir elevene kjempefort leia, og da sklir de ut på andre ting. Jeg må gi dem krevende oppgaver, interessante og krevende oppgaver. Og jeg må variere. Og til slutt, så er det ikke noe vits å bruke PC eller andre digitale ressurser når andre ting, for eksempel en hammer, er best. Da legger du vekk PC-en, så bruker du hammeren. Det er også lov. Det er ingen som sier at du skal bruke PC-er hele tiden. Du bruker det som er best til enhver tid. Da hadde jeg tenkt å runde av på denne måten her og spørre dere om. Dere har brukt noe av de 20 minuttene jeg fikk til noe ikke-faglig på datamaskinen som dere har sittet med åpne hele tiden. Altså, ikke-faglig i denne sammenheng blir noe som ikke er relatert til det jeg har snakket om, da. Har dere sjekket e-posten, sjekket yr.no, vært på VG eller Dagblad sine nettsider? Skal vi se. 70% nei. Det synes jeg er kjempebra. Det er jeg veldig fornøyd med. 70% av dere har klart å fange oppmerksomheten av dette, og dere har vært med meg hele tiden. Men, la oss dere et skritt videre da. Hvis vi ser på det som skjedde i går og fram til nå i dag, hva svarer dere da? Ok. Oi. Det var ikke bra. Så er spørsmålet mitt. Hvorfor er det sånn? Dere har fått prøvd. Dette er jo hverdagen til kanskje spesielt for de som går på studiet og salgserende. Dere har ikke holdt ut i to dager engang. Men hvorfor var jeg bedre enn gjennomsnittet her? Er det noe jeg gjorde? For eksempel involvere dere? La dere få lov til å bidra i det jeg holder på med? Er andre ting? Så det er jo sånn dere kan ta med dere videre og reflektere litt over da. Hvorfor har jeg drivet disse ikke-faglige tingene, og er det ting læreren kan gjøre for å klare å holde den oppmerksomheten med? Så det var det jeg hadde å bidra med her i dag, i hvert fall nå kan dere sjekke VG. Da får vi fasiten på hvordan sluttbrukerne våre, for å kalle dem det. Hvordan de vil at det skal være. Hva kjennetegner en god klasseleder? Hvordan er en god undervisning der IKT brukes på en fornuftig måte? Og da er det, som tidligere annonsert, leder for elevorganisasjonen i Rogaland, Joakim Reiersen, som er elevenes stemme her i dag. Tusen takk for det. Hei alle sammen. Som det ble nevnt tidligere, så heter jeg Joakim, og jeg er elev ved Skeisvang videregående skole i Haugesund. Jeg går gjennom til klasse på studiespesialisering der, på realfag. Og jeg er jo da midt oppi denne her Rogalandsmodellen, som det har vært snakket så veldig mye om. Nå først skal jeg begynne med å bare snakke litt om IT i skole generelt. Jeg sitter da som leder i elevorganisasjonen i Rogaland, og vi har dette året her fokusert veldig mye på hvordan IT brukes i skolen.
Man har vært rundt på de aller fleste videregående skolene i Rogaland og snakket med elevråden der om hvilke erfaringer de har. Og man har hatt en veldig tett dialog knyttet mot elevrådslederne på de ulike skolene og spurt de litt om ok, hva er det som fungerer bra, hva er det som fungerer dårlig. Og det vi ser er at de resultatene som kom fram der er veldig like det som har blitt presentert på denne konferansen her, både resultaten til Komsvik og de to presentasjonene som har vært før meg nå. For det er jo sånn at IT i skolen representerer et av de virkelig store nye elementene, et av de virkelig store bruddene med på en måte den tradisjonelle skolen. Og det åpner for enormt mange nye muligheter, mange store muligheter. Det har vært snakket om fjernundervisning tidligere på denne konferansen, interaktive læremidler, det har vært snakket masse om nye måter å tenke på, nye måter å for eksempel utjevne forskjeller med elever, nye måter man kan på en måte spesialisere seg i emner på, fordype seg. Man har for eksempel videosider som for eksempel Khan Academy og TED.com og sånn andre nettsider som på mange måter kan forandre måten vi er vant til å lære på. Og det er jo klart at det er veldig spennende for meg å være elev i den norske skolen i dag. Og det er veldig spennende å få være med på den utviklingen der. Men det er jo så klart alltid noen skjer i sjøen. Og det er jo knyttet opp mot dette her. De situasjonene der en har undervisning i et klasserom, og så sitter 25-30 elever og stirrer ned i Facebook-skjermen og er på Facebook i stedet for å være en helt annen plass. Og jeg skal da snakke litt om hva er det som er løsningen på dette problemet her? Jeg skal snakke om klasseledelse. Og det som vi mener er at tekniske sperringer, teknisk kontroll og teknisk styring, det fungerer ikke. Det er det samme som Komsvik sa tidligere. Man skal prøve å løse problemene på lavest mulig nivå. Og da handler det om å satse på læreren, og satse på klasseledelse, satse på tilpasset opplæring. Og det, grunnen til at tekniske sperringer sånn ikke fungerer, det er jo momenter som har vært nevnt før. For det første så er det veldig enkelt å gå rundt sånne sperringer, enten fordi det er svakheter i selve systemene, eller fordi alle nå har en mobiltelefon med hotspot og sånn som det, så det liksom fungerer ikke bare å sperre nettet. I tillegg så mener jeg at man skal ikke bygge et skolesystem som er basert på en måte en mistillit til eleven da, og på at alle elever skal styres veldig spesifikt. Og det går jo igjen på denne dannelsesfunksjonen som skolen skal ha, at skolen som system skal på en måte utdanne mennesker til å fungere i samfunnet senere. Og da kan jeg på en måte ikke, jeg kan ikke lede dem gjennom hele den videregående opplæringen og på en måte begrense friheten deres. En må på et visst tidspunkt lære seg å ta ansvar for sin egen læringsprosess da. For hvis ikke så får en et veldig stort problem etter den videregående skolen, for eksempel etter 2 eller 3 år, når en enten skal ut i arbeidslivet, eller når en skal ut på videre studier på høyskole og universitet. Så logging og kontroll og overvåkning mener vi ikke er en særlig god løsning. Det skal fokuseres på læreren og god klasseledelse. Og så kommer vi tilbake til det som ofte blir på en måte satt litt til side da, under sånn planlegging av bruk av IKT for eksempel. Og det er det at når jeg snakker om IKT, så snakker jeg veldig ofte som om alle elever er den samme. At det bare finnes én type elever. Og det er jo helt feil. Det finnes 100 000-vis av forskjellige typer elever. Og alle er forskjellige. Alle lærer jo på forskjellige måter. Det har jeg jo hatt masse diskusjoner om tidligere. Men alle bruker IKT på forskjellige måter. Og det kommer jo an på hvilken bakgrunn de har. Det kommer an på hvor flinke de er til å holde seg konsentrert og sånn som det. Og jeg savner litt det i den debatten da, at det er veldig viktig å fokusere på dette her med tilpasset opplæring.
spesielt. Og ja, det jeg veldig enig I det som ble nevnt nå for litt siden, med at skolen I dag har en veldig sånn, på mange måter en veldig sånn fastlåst og rigid struktur, for eksempel på det med timer og fraværsføring og sånn som det, at alle på en måte skal gjennom det samme, og alt skal gjøres litt for alle. Jeg veldig opptatt av at hver elev skal bli sett, at hver elev skal få lov til å ta del I sin egen læring. Hver elev skal kunne gå I dialog med læreren sin om hva som fornuftig bruk av IKT, og hva som ikke fornuftig bruk av IKT. Så altså, vi kommer hele tiden tilbake til dette begrepet her med kommunikasjon, dialog, elevmedbestemmelse. For elevene vil virkelig være med på å utforme for eksempel IT-regler I en klasse, eller ja, prøve å involvere elevråd på skolen deres når det snakker om ja, et eller annet som har med IT å gjøre, som skal bestemmes. Og det du har sagt at jeg må satse på læreren, jeg må satse på den gode klasselederen. Og da kan jeg spørre seg selv, hvem den gode klasselederen? Jo, for det første så den gode klasselederen en som har teknisk kompetanse. Vi ser igjen og igjen at det utallige lærere I den norske skolen som rett og slett ikke kan nok om IT, ikke kan noe om digitale læringsstrategier, ikke kan ikke vet hvordan en skal forholde seg til dette her, og hvordan en på en måte kan utnytte det fulle potensialet til IT-baserte systemer. Så mer eller for at den digitale kompetansen til lærerne må heves gjennom for eksempel etterutdanning. I tillegg til dette så må den gode klasselederen må være en person som tør å ha kontroll, som tør å si nei noen ganger, som tør å ha en struktur, og som har klare beskjed, som gir klare beskjed, som konsekvent, og som har et regelverk. Og det jo noe som elever og jeg selv opplever hele tiden, at det for eksempel store forskjeller fra lærer til lærer, fra klasse til klasse. Du så, men så et eksempel tidligere her om en jente som brukte Facebook noen timer og andre ikke, fordi det var så veldig mye hopping frem og tilbake I hvilke reaksjoner jeg fikk fra læreren, og sånne ting som det. Og noen ganger så må læreren rett og slett kunne si at nei, ok, nå legger dere ned PC-ene. Det må også vil ha en klasseleder som har en plan. Og aller helst en læreplan. Spesielt dette her som det ble snakket litt om I går, det med fokuset på de grunnleggende ferdighet og da den digitale kompetansen I skolen. En må spørre seg selv før hver time, trenger en virkelig å bruke IT I denne timen her? For det må ofte se, spesielt med lærere med lav digital kompetanse, så blir IT noe som på en måte blir presset på elevene. En får for eksempel, ja ok, nå skal jeg ha historie, og så kommer læreren min og sier, ja, nå skal dere bruke de siste 20 minuttene til å lære om 2. verdenskrig, gå på YouTube og se på filmer om 2. verdenskrig. Og så ja, bare setter seg ned, og så skjer alt helt ut. Så læreren må på en måte være der for elevene. Læreren må ha en viss ramme, visse forslag til læringsstrategier, forslag til programmer og sånt som man kan bruke. Og da det nødvendig med den digitale kompetansen på læreren. I tillegg så det jo nødvendig at læreren faktisk, ja, som jeg sa tidligere, ser elevene, for eksempel elever som sliter, eller elever som klarer seg veldig bra, altså elever som for eksempel bruker PC-en til utenom fagaktiviteter fordi de rett og slett kjedes I timene, fordi de allerede kan alt det læreren snakker om. Ja. Så det var vel egentlig alt det jeg hadde å si I dag. Sats på læreren, virkelig. Vi trenger flere etterutdannet. Og ja. Frihet og åpenhet mener jeg veien å gå fremover, så med tanke på begrensninger og sånn. Tekniske spørringer
ikke kult. Men virkelig sats på dialog og tilpasset opplæring overalt. Det eneste er bare å si tusen takk for meg. Jeg ser veldig pris på at dere kommer her og tar en litt sånn reelt perspektiv på ting da. Takk. Tusen takk til deg. Morsomt å se hvordan dette her sammenfalt veldig. Jeg skulle nesten tro dere hadde snakket sammen. Dere tre som har vært i ilden nå etter Kronsvik. Så tusen hjertelig takk. Tiden har gått fort. Det gjør at spørsmål må dere nesten ta direkte med de som har vært her. Joakim, Anne-Katrine og Rune. De er her ut dagen din. Så nå er det faktisk lunsj. Og det er det ikke helt fram til klokka 12:30, men 10:50. Så da begynner vi igjen her, 10:50. Rommet blir låst. God lunsj.